Strømme kommer Simen Raffen. Han gjør det veldig bra forbi Asgard. Og en klarering der med eget svak. Her står Lillestrøm etter, og så tar de ledelse. Og det har gått ett minutt, og det en av de raskeste skåringene i cupfinale historien. Husker Nils Solstad i det andre minutt, og se her. Fleksjon, altså slår i Knudsen, men spilleren jo offside-posisjon etter klarering. Ja, den nydelig til Håkenstad. Jørgensen får den unna til Mathieu. Svar klarering. Avslutning nummer to, og så det 2-0 til Lillestrøm i det 11. minutt. Og så kommer avslutningen, så det sikkert hippe, og så får vi den reduseringen som vi snakket om. Og det Patrick Mortensen mot Kippe. Og så blir Kippe liggende nede nok en gang. Hadde også en tidlig duell i første omgang disse to. Og Kippe har fått seg en smell her rett over øynbrynet og blør. Og Kippe får gang. Skaller i hverandre. Og Kippe vinner lett og blør hvis du får den rett over øynbrynet. Han blir tatt av banen, Kippe, som nå oppe på en femteplass over spillere med totalt antall eliteseriekamper da. Sperretrekk, Kinmin Karlsson sperrefri, Frode Kippe. Så vi ser nå, kommer Frode og går rundt. Ja, her kommer Frode Kippe, og så det Kippe som slår tilbake etter smell og pikk i hodet. Han bruker han hodet og gir Lillestrøm ledelsen 3. Det var sperretrekket sitt. Hvor god kontroll han har med ballen i beina, og så kommer avslutningen, og så kommer reduseringen fra Zachariasen via en Lillestrøm-spiller. Her det Frode Kippe, som siste mann på den, så setter Origi helt ut av spill. Den spiller ikke så... Jeg er ikke interessert til å ta dette noe særlig langt inn mål, Lillestrøm. Og der Lillestrøm-kvinnet.